Selv om vi blir stadig rikere, så sliter vi stadig mer med stress og med psykiske vansker. Et eller annet har sviktet. Vi må så klart bli bedre på å behandle symptomene. Vi må ha et sterkere psykisk helsevern, flere helsesykepleiere på skolene og kortere psykologkøer. Men det viktigste vi gjør, det å forebygge. Vi må gi folk hjelp før de trenger det. Da må vi ta tak i drivkreftene bak psykiske vansker. Ensomhet, utenforskap, prestasjonsjag, stress, forbrukspress, skjønnhetspress. Løsningen er selvfølgelig mangefasettert, men et naturlig sted å starte er i skolen. Skolen skal være et sted der man kan utvikle seg med lave skuldre. Mindre karakterer, mindre tester, mindre tvang, mer valgfrihet, mer frihet. Vi er overbevist om at hvis vi gir folk, gamle som unge, mer tid i stedet for mer ting og penger, så vil vi få bedre liv. Vi vil ha tid til å ta vare på hverandre, dyrke hobbyer og ta et pust i bakken mellom slagene i en stadig mer stressende verden. Og så kan vi jo gjøre noe med den klimaangsten til folk da.